Og så litt godt krydder. Hei. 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 Da vi på tur igjen, vel? Ja. På Blefjell. Første sommerturen? På Blefjell. Ja. Så skal vi inn... Har vi vært der før? Ja, ja. En gang. Vi skal i kjent område. Det var litt kjedelig, for vi glemte kamera hjemme. Så nå bruker vi telefon. Ja, så det blir litt dårligere video enn vi pleier. Ja. Men det går. Ja. Ja. Og så blir den kanskje like lang. Ja, vi får se da. Det er ikke sikkert den blir like lang. Ja. Men vi skal kose oss. Ja! Men du, hva er det som er annerledes på denne turen her enn vi pleier av? Mamma er med på Blefjell. Nei! Første tur. Hva er det hun hjemme seg da? Hæ? Jeg ser ikke hvor er han da. Her, kom her. Der er du da. Er mamma med? Ja. Så kult da. Ja. Det blir moro. Ja. Det blir litt annerledes. Mm. Ja. Må dere vise meg rundt da. Vi håper vi er litt heldige med å være da. Ja. Ja. Helt oppå der. Oppå der har vi vært før. Ja. Ja, nå skal vi komme oss av gårde da. Var det bra eller? Ja. Det er bra. Pappa, ja? Jeg tror at jeg har kjørt en terrengbil her. Ja, traktor eller terrengbil. Mm-hmm. Ja, jeg tror du sa sist du var her da, så trodde du det. Terrengbil? Husker du det? Er det fremme, eller? Endelig! Yeah! Skal vi sette på akkurat der vi sette på sist? Ja, hvis ikke vi kan se om vi finner en enda bedre plass, da. Der, eller hva det. Sier du? Jo. Ja. Jeg tror jeg vet det. Finns det det, pappa? Det må være flatt og fint, da. Ja, det ja. Se om du kan finne et, du, da. Nå er det deilig å få litt lunsj, eller? Mm-hmm. Ja. Hvordan går det med beinet ditt da, du som plumpa? Går det greit? Ja. Ja. Det er bra. Det er litt sol innimellom. Ja. Ja. Da får vi lage litt rann i kaffe da, tenker jeg. Det er godt. Nei. Ja, ja. Jeg har med noe nytt utstyr i dag fra Sea to Summit. Denne her synes jeg så litt sånn genial ut. Det tar så liten plass. Her er du lokk. Og så trekker du bare den opp sånn. Og så har du og kan koke opp til en liter. Maksgrensen er på en liter. Det er jo helt genialt. Det blir spennende å teste det. Det er jo sånn gummi her sånn. Og aluminiumsbånd, så det er viktig at du ikke får flammer opp på siden her. Så det er veldig viktig at du har et lavt sånn brennpunkt da. Den skal vi teste nå, se om det funker. Nei, det er Jonathan. Det er noen som har lurt seg med på turen. Har du sett på makene? Hæ? Hæ? Polly har lurt seg med. Og jammen har ikke smørbok. Hæ, også det. Hæ? Nei. Skal vi gjøre med det da? Skal vi sende dem hjem igjen? Spise. Skal vi spise dem opp? Den feta, den skal dere ta. Ja, det er bra. Da har vi, da gjør vi det. Skal vi dele å legge og kule den litt, eller? Ja. Får du tørke av skoene dine litt da, kanskje da? I hvert fall nå som sola er fremme.
du spikke sånn gåstokk eller sånn, eller? Hæ? Ja, spyd, ja. Kult. Det blir spennende å se hvor tøft den blir, altså. Det gleder jeg meg til. Ja. Og her sitter gamlingen og kuleren. Med litt tynn kaffe. Jeg blir ny snart, tror jeg. Det går. Nei, au! Du, rampegutt. Hva treffer du ikke kaffekoppen min? Nei. Skal du jammen få igjen her? Du, du ramp, altså. Det er rare treet. Se, det er godt for å få opp da. Da snurrer det seg svink på. Ja, ja. Hvorfor har treet blitt sånn da? Ja, grunn av skikkelig regn, torden og vind. Ja, mye tøft vær her. Mye vær og vind. Sånn er det på fjellet, vet du. Hva er det vi nettopp så? Vi så en århane. Eller en århøne. Som fløy av to stykker der borte. Tror det var to århøner. Eller haner. Var det kult, eller? Ja, århaner. Det var århøne, ja. Det var damene. Ikke gubben. Han er nok enda litt større. Det var moro. Århøne. Nei, århøne. Årføre. Du bare tuller, du. Bare tuller bort. Hva er det du lager for noe kult, da? Det går, ja. Se her, ja. Her har du laget dyr. Her har du laget dyr og sånne gangler. Ja. Kult. Og det gjære rundt, og... Ja. Tøft. Nå kommer det noe skikkelig vindkast igjen her. Det er sånn av og på med vinden, altså. Det var vindstille her med masse deilig sol, og så plutselig begynte det å blåse igjen. Sånn er det på fjellet, vet du. Ja, hvordan er det på vær? Og dette er av og på vær. Det er av og på vær, ja. Nei! Tryller du fram potetgull? Det er helt rått, altså. Er det digg med potetskruer, eller? Yeah, det er bra. Det koser deg litt nå. Det er bra, venn min. Hvordan smaker det? Veldig godt. Smaker du da den osten, eller? Som er i burgeren? Ja, knaser det. Knaser også? Det smaker! Jeg gleder meg. Det er snart min tur. Snart min tur. Er du sliten, eller? Klokka er litt over 5:30, og så er du helt ferdig. Hæ? Jeg hører hva du sier, at du prater nede i jakka. Det er ikke så vanlig, så jeg pleier å legge meg opp på denne tiden her på skolen. Du legger deg mye senere enn dette, vanligvis. Ja. Vi har vært ute hele dag, og det har vært masse vær, og...
Vi har gått to turer i tillegg til å gå inn hit og bli sliten av det, vet du. Ja. Jeg lover å være litt trøtt og sliten da. Det er helt greit. Nå har du lagt deg i posen. Ja. Og etterpå, mamma, rett etter meg skal mamma komme her og lese litt i bok. Nei. Nå da, takk for en fin dag da. Det går en fin dag. Nå sover du kjempegodt. Ja, kan du synge nattesang? Kan du synge nattesang? Ja. Sikker på at du vil det? Ja. Synger ikke så veldig vakkert? Jo. Jonathans dag er slutt. All lek er nå forbi. Kinnet hette øyematt. Mamma, tror du jeg får sove godt i natt? Har jeg vært snill hele dag i dag? Det er ikke så greit, må du tro. Men si til alle sammen at jeg har vært snill. Du kan, kjære mamma, om du vil. Og tenk den drømmen som jeg drømte i går natt. Hallo. Har du ikke sovnet? Nei. Nei, jeg må se blått så jeg ikke kan sove. Nå deilig ligger sånn og hører på vinden og fuglen og... Men bare slapp av å sove, vet du, når du har lyst. Hæ? Kjempebra deg, kamerat. Ja, men pappa, det ser ut som det er mer sånt her enn det der. Ok, ja. Natt da. Nei. Nei, men det er en fin morgen da. Ja. Ja, har du sovet godt? Ja. Hadde du tungt i magen i natt? Ja. Ja. Og så masse vind. Ja, da det blåste fælt. Det men ikke mer enn oppå der. Da ulte de teltet. Ja. Skal vi... Bacon. Stek litt bacon etterpå. Er det godt, eller? Ja. Og så jeg laget bondegård. Ja, den filmet vi litt i går også, vet du. Den var fin da. Gjære og dyr og hele pakka. Ja, det er tøft altså. Var det noe godt, eller? Var baconet salt og fint? Og bacon er god smak på det? Ja, vi har bacon på polarbrød. Yeah! Ja, jeg gleder meg, jeg også. Det var det godt. Smaker litt som smoothie. Smoothie? Nei, jeg håper ikke det. Håper ikke det smaker som smoothie. Nei, det er rar smoothie. Bacon smoothie, det har jeg aldri hørt om. Er det kaldt, eller? Se da. Den vaker fisken. Jeg må komme ut da. Nei, jeg skal ikke ut der. Skal du ikke gå lenger da? Hæ? Skal du ikke gå lenger? Du som sa du skulle bade. Da må du under med hodet også, da. Alt. Ombestemmer du deg? Ja, fikk du hentet litt kaldt vann? Ja. Ja, supert. Gikk det greit, eller? Ja, men jeg gjorde det med deg også. Fiksa jo helt fint, du. Helt fullblandet. Oi, gikk opp, gikk opp på meg. Si et lite pipa. Hæ? Det er alle... Der, der! Hva er det der du har? Har du vært der hele tiden? Nei, jeg fant deg ikke. Det var godt hjemmested da, bak der. Se den svage den her.
Ja, klarer du å gå helt opp, eller? Skal prøve. Ja, det er kult, vet du. Så går du helt opp, og så hopper du ned. Kom igjen. Må ikke ta for lange steg. Skal du klare det? Nei, da blir jeg bare ned. Nei, det er bare å gå. Det er bare å gå over. Nei. Jo, tør. Du må tørre å prøve. Nei. Jo, ta steget. Jeg kommer til å falle. Kult. Ja, fortsett. Ja, fortsett. Fortsett, fortsett, fortsett. Ja, og så hopper du ned. Yeah! Ja, er vi ferdigpakka da? Ja. Skal vi gå nedover? Mm. Ja. Er det litt trist å reise hjem, eller? Ja. Ja. Men det blir en fin tur ned da. Mm. Deilig og varmt vær. Mm. Ja. Er du klar for å gå en time sti? Ja. Ja, bra. Da rusler vi da. Ja. Ja. Yeah. Klarte du jo. Dette er lille elva. Ja. Å, lille fossen! Ser du lillefossen her? Ja, ser du bada, vet du, den der? Kraftig vann. Ja, da er turen vår over. Ja. Har vi hatt en ordentlig fin tur? Ja. Da har vi koset oss kjempemasse. Yeah. Så nå er vi snart nede ved bilen. Og så håper vi at det ikke blir så veldig lenge til vi ses igjen. Ja. Men da skal du ha takk for følge. Yeah. Ha det. Ha det.